nytt, hva skal vi kalle det, bildebrev. Da vi i Sossusløy. Det fredag, tror jeg. 9. desember. Dagene går litt sånn utenom kalender. Ganske kjent sted, eller jeg tror aller fleste har sett bilder herfra i hvert fall. Dere vet kanskje ikke at det er at bildene er tatt herfra. Sånn bucketlist må besøke sted i Namibia. Der, klokka er vel sånn 9 på morgenen. Det er greit. Barbeint er ikke lurt. Litt interessant observasjon. Sånn nye turister og gamle turister. Det var litt kaos på veien hit. For at det var noen stakkars oryx som sto og spiste. Og da bråbremset folk skulle ta bilder og var helt fra seg. Men når man har vært her før, så er det litt gammelt nytt. Tydeligvis delt campsite med en oryx i natt. Skal jeg nyte solen litt til her, og så skal jeg komme meg videre. Ser at det tar litt tid å få bilder og videoer opp på nett, så plutselig så kommer det nok mange. Det er mange som ligger på vent på Facebook i hvert fall. Så herifra så går turen videre nordover til Walvis Bay og Swakopmund. Så kommer dit i morgen. Så jeg unna meg et hotell i Swakopmund i 2 dager, fra lørdag til mandag. Så jeg får vaske meg litt sand og slappe av litt. Ellers er alt greit. Litt oppspist av insekter. Utover det så er det supert. God mat, billig drivstoff, lite mennesker. Stille og rolig, pent vær. Jeg har PS utenom sandstormen i går. Det var sand overalt. Men det er en del av livet i ørkenen. Da sier jeg takk herfra Sossusløy. Hei så lenge.